Hei folkens, velkommen til Eve Lars, tidligere kjent som Elbil Lars. På denne YouTube-kanalen vil du få reisetips, råd om bruk av elbil og hvordan du planlegger en langtur med elbil. Samt mye informasjon du vil sitte inne med som gode spørsmål. Så all informasjon er på norsk. Det er veldig få youtubere i dag som publiserer innhold på norsk. Jeg er en av de få som vil gjøre det, fordi jeg er ikke avhengig av å tjene penger på YouTube, for å si det sånn. Jeg har også en hjemmeside. Linken finner du under her. Og i beskrivelsen. Følg også meg på Facebook, så vil du få nyttig råd og tips der. Og du er også velkommen til å sende en spørsmål på det du lurer på. Ha en fin dag!